Vel møtt til sendinga og til et nytt omorganisert NRK Fjernsynet. Programleder Knut Bjørnsen. Spørsmålene oppfattet? Ja. Du får 60 sekunders betenkningstid. Føler folk at de som kunder styrer våre banker? Føler vi at vi som kunder styrer bilverkstedene? Det Justin Bieber-feber I Oslo. You know you love me. I know you care. Tusenvis av fans, eller beliebers, har kommet til hovedstaden I håp om å se det kanadiske tenåringsidolet. Men I dag ble det fullstendig kaos. Aha, på plass her blant oss, og de åpner med titten, melodien, nesten I hvert fall den dere har solgt mest på, tror jeg. Crying in the rain. Vær så god. Thank you.
my pride, and I know how to hide my sorrows and pain. I'll do my crying in the rain. If I wait for stormy skies, you all the rainbow tears in my eyes. Crying in the rain.